1, 0. Oppgaven dere fikk... Nei, ta blomst. Ordenselever, har dere husket å vanne planten i klasserommet? Ja, ja. Bra. Da kan vi begynne med oppgaven. Oppgaven dere fikk, det var å løse denne angradsligningen. Og nå skal jeg vise på tavla hvordan det kan gjøres. Via fullstendig kvadraters metode. Så da tar vi x i andre pluss 6x, og så flytter vi minus 7 over på den andre siden, og da må vi bytte fortegn. Da står vi med 7. Og nå kan vi begynne å tegne opp den firkanten som vi etter hvert skal få til å bli et fullstendig kvadrat. Da har vi denne lengden her. Den heter x, denne lengden her heter x, og da blir jo arealet til denne lille firkanten blir x i andre. Og dette lange rektanglet her blir 6x. Da står vi med samme her. X i andre pluss 6x er lik 7. Nå skal vi tegne nesten samme figur, men vi skal bare dele opp det rektanglet i to kvadrater. Da holder vi cirka samme størrelse. Vi har fortsatt x, vi har fortsatt x. X i andre, og halvparten av 6, det er 3. Ja, for da blir... Jeg glemte å skrive på lengden, det er veldig viktig at vi gjør. Skrive på lengden når vi jobber med arealmodeller. Når vi deler 6 i 2, så får vi 3 her, og 3 her. Og da blir arealet av de 2, de blir 3x, fordi vi ser jo at bredden er x, og denne her er 3. Så da fortsetter vi med... Nå kan vi stokke litt på disse her bitene vi har, for å få det til å se ut litt mer som et kvadrat. Så da flytter vi bare den delen opp her. Ja, det gjør vi faktisk. Da er den 3. Den er fortsatt x, den er 3, og da har vi x i andre. Hva skal det være feil? Er det feil? Ja. Hvis du hadde skrevet at det er 3, da hadde du skrevet x sist. Nå har vi stokket litt opp på firkantene våre, og vi begynner å nærme oss et fullstendig kvadrat. Vi skriver på lengdene, sånn at vi har kontroll på det. Og så kan vi se her at da er 3x'en flyttet over her. Og vi står igjen med det der. Det vi da ser, er at vi mangler et lite kvadrat. Som er sånn. Og det kvadratet må ha en lengde på 3, og en bredde på 3. Og 3 gange 3 er lik 9. Så da kan vi fortsette med lengden vår. Pluss 9 er lik 7. Og nå kan vi faktorisere denne delen her av ligningen. Så det vi skriver da... Du må også krysse på 9 når du gjør det på den. Hello darkness, my old friend. Da klipper vi litt her. Ja. Si, og når jeg har plusset på 9... Og når jeg har plusset på 9 på den ene siden av likhetstegnet, så må jeg plusse på 9 på den andre siden av likhetstegnet også. Og da står vi igjen med denne saken her, som vi må forkorte for oss selv, for da blir det mye bedre. Og da har vi parentes, x pluss 3, opphøyd i annen. Ja, er lik 16.
Og for å få vekk noe som er opphøyd i annen, så kan vi ta kvadratroten av det uttrykket, men da må vi ta kvadratroten på den andre siden også. Prøv ikke å stå rett fra tavla når du... Ja, det er det vanskelig. Ja. X pluss 3, da har vi fått vekk opphøyden. 4, men i og med at vi er jobber med andregradsfunksjoner og andregradsligninger, så kan den være både pluss og minus. Så da har vi at x pluss 3 er lik 4, eller x pluss 3 er lik minus 4. Og det som gjenstår nå, det er at vi må flytte over treeren på begge stykkene på en måte. Så da har vi at x er lik 4 minus 3 er lik 1. Eller at x er lik minus 4 minus 3 er lik minus 7. Stopp. Dere lurte kanskje på hvordan jeg bare kunne sette det inn i parentes. Dette uttrykket her i en parentes. Det skal jeg vise dere nå. Fordi her, dette stykket her, hvis du faktoriserer det, så har du et regnestykke som ser slik ut. Og da kan vi begynne å gange med hverandre. Og da har vi x gange x, er lik x i andre, pluss x gange 3, som er 3x, pluss 3 gange x, som er 3x, pluss 9, som er akkurat det samme som det vi hadde.